velkommen til Podepodden. I dag så har jeg besøk av Sandra og Anka. De er forlovet, og de har vært sammen noen år. De er to damer som har fått en datter. Og jeg og dere som har stilt meg spørsmål på Instagram har bare lurer på, hvordan er det? Er det annerledes om, enn om man er en pappa og en pappa, eller om man er en mamma og en mamma? Har dere det bra? Det kan vi starte med. Ja, vi har det veldig fint. Nå har vi liksom fått masse ny energi etter sommeren, og har vært mye sammen. Vi har jo hatt 5 uker ferie, så nå er det liksom... Nå kan vi leve litt på det, tenker jeg. Når mørket kommer. Deilig. Ja, så nå har vi det veldig, veldig bra. Ja. Ja, for jeg... Da jeg hadde sånn på Instagram, hei, vil dere stille spørsmål? Nå kommer Sandra og Anka, for dere har en Instagram-konto som heter To Mammaer, hvor dere deler av livet og snakker om deres følelser og ting rundt familielivet, hvordan det er å være to mammaer. Og, for ofte har jeg jo sett at dere har fått rare spørsmål, og det skal vi snakke om. Men da var det en ung jente som skrev til meg, hvorfor må det være sånn at man må komme ut av et skap når man skal komme hjem med en kjæreste av samme kjønn? Og det er så enig at det er en helt rar ting. Kan man ikke bare komme hjem med en kjæreste, og så får det være det kjønn det vil, på en måte? Så derfor så tenkte jeg skulle starte med å spørre, hvordan, når fant dere ut at dere likte ikke det typiske, kanskje, som de andre i skolegården var forelsket en gutt eller ikke. Kan vi starte med det? Ja. Det jeg fant, eller fant ut... Eller nei, du har jo sikkert alltid visst det. Det var et feil formulert spørsmål, men jeg beklager det. Nei, men altså på en måte så var det jo på en måte litt enda mer tørre å vite hva er dette, og innrømme kanskje helst overfor meg selv da. For jeg var jo på allerede liksom helt nær på barneskolen, så kjente jeg veldig på jeg vet ikke helt hvordan jeg kan formulere det heller, fordi at jeg kjente på noen følelser som jeg opplevde var litt annerledes i forhold til hva som ble sagt av foreldre eller på en måte hva som lå i samfunnet da. Nettopp det at jeg synes jenter var søte, eller når de jentene i klassen min fikk kjæreste da, så opplevde jeg at jeg hadde heller lyst til å være kjæreste med en av jentene, i stedet for en av guttene. Men hadde på en måte ikke noen å prate med det om, og visste på en måte ikke så mye om det. Kjente kanskje ingen som... Eller var det noen av de i klassen som hadde to mammaer, for eksempel, eller to pappaer? Nei, ikke sant? Nei. Det var jo enda mindre vanlig for ja. Så på 20 år måte, siden. Eller, ja, sant. Ja. Så hadde på en måte ikke noen rollemodell, eller hadde på en måte ikke noen kjennskap, eller ja, visste noe om det. Og jeg var jo en helt vanlig lita jente som... Var jo før internett også. Ja, faktisk. Ja, Facebook var fan. Facebook var fan. På Instagram. Så det tok veldig lang tid for meg. Jeg brukte vel mest tid på å innrømme det overfor meg selv da. Så da fikk jeg kjæreste når jeg var sånn offisielt kjæreste når jeg var 18. Og da var det da på en måte... ønsket å si til min familie og venner og alle rundt oss da, at jeg var i et forhold, og jeg var i et forhold med en jente. Hvordan var reaksjonene? Ja, reaksjonene, de var litt blandet. Jeg har jo en super familie, og spesielt min mor. Så da når vi hadde kommet til den tiden, når jeg var 18, så hadde hun fått seg et homofilt vennepar. Og da var det veldig trygt for meg. Da så jeg at mamma aksepterer, hun synes de er hos sine beste venner. Så da ble det naturlig for meg å si det til mamma, at
jeg skal faktisk, hun jeg skal flytte inn med, det er faktisk kjæresten min da. Så hun ble nok litt tatt på senga. Tror du først det var en venninne? Ja. Ja, ikke sant? Ja. Ja. Så vi hadde jo vært venner veldig lenge da, og så skulle vi på en måte flytte inn. Så jeg tror hun ble litt tatt på senga. Hun ble nok litt overrasket, men det tror jeg mest fordi at hun skjønte nok at ikke hun hadde hjulpet meg med dette her da. For jeg hadde jo klart å skjule det da. Jeg hadde jo klart å ikke vise det og på en måte ha guttekjæreste utad når jeg var altså tenåring liksom. Så det tror jeg var på en måte hos sitt. Det må jo være veldig vanskelig. Mm. Da jeg snakket med min beste kompis som er homofil, så han fortalte at det er en høy risiko altså, for det skjer selvmord og det er depresjon blant unge homofile, fordi de tør ikke komme ut fordi de føler seg annerledes. Det er utrolig trist. Ja, det er jo det. Ja. Og så hadde jeg opplevd hva for deg, sånn fra min historie da, så var det sånn, men hvem skal jeg da være? Fordi da hadde man, i hvert fall tilbake til den tiden jeg var 18, så hvis du var lesbisk, så var det jo gjerne litt mer at du måtte kanskje være litt mer sånn maskulin da. Eller vise det via klær, eller på en måte frisyre. Men det ville jo ikke. Fordi at jeg ville jo bare være en jente som kunne se ut som en jente som var seg selv da. Så jeg utforsket faktisk litt med å gå i sånn seggebukse, stjal buksene til broren min, for å prøve å liksom vise, før jeg sa til mine foreldre da, at jeg hadde en jentekjæreste. Var det det du prøvde å hinte med? Så jeg prøvde lang tid, sånn på ungdomsårene mine da, og klippe meg litt kort, ha litt kortere hår, ta klærne til broren min, og på en måte leke med guttene i gata. Var det litt sånn rebelsk på en måte? Ja, ja. Absolutt. Du prøvde å si noe? Ja, og så tror jeg det var så sårt at ingen kunne bare se det. Se det. Og skjønne det. Se det for den du er. Ja. Og alt det har vært. Mm. Ja. Ja. Hva er din historie, Sandra? Nei, vi har jo veldig, veldig forskjellige historier. Men det kan jo gå til ende det er fordi at jeg kommer fra Oslo. Ja. Og her har du... Her er det mange for... Ja, her er det på en måte helt annerledes. Anka er jo fra... Ja, Bibelbelt, om man kan si det sånn. Så der er det veldig annerledes, så i hvert fall på den tiden da, så var det jo annerledes igjen. Ja, for det var en helt annen tid, ja. Når man hadde fast telefon, og når man ikke hadde sosiale medier. Man kunne ikke google, og man så ikke mangfold, rett og slett. Nei. Der jeg vokste opp var det jo bare en utenlandsk, og han gikk på en annen skole. Altså, så... Så, det er jo ikke så mange år siden, men det føles som en evighet igjen, fordi at utviklingen har gått så fort. Ja, og heldigvis for det også, på en måte. Men for min del så var det egentlig veldig enkelt. Jeg vet egentlig ikke helt hvorfor jeg satt nå og prøvde å tenke på en måte hva som har vært min historie, eller når jeg har funnet ut. Men jeg har jo på en måte alltid visst at jeg var tiltrukket av jenter, og jeg har ikke hatt noe problem med det egentlig. Og når jeg fikk min første jentekjæreste, så fortalte jeg det bare, uten at det liksom var en greie, da. Ja. Jeg husker at jeg sa ikke sånn at jeg liker jenter, eller typ kom ut av det skapet alle snakker om. Jeg egentlig bare fortalte at jeg hadde fått kjæreste, men jeg var også veldig ung, jeg var vel 16, kanskje. Og det har jeg alltid syntes at du har vært så tøff. Ja, sikkert. Og det er så sykt bra forbilde, da. For det er jo sånn det bør være. Altså, hvis, ja, selvfølgelig. Hei, dette er kjæresten min. Ja. Det var liksom... Sånn ser han eller hun ut. Så enkelt. Og jeg hadde ikke noen reaksjoner, jeg husker ikke. Det eneste jeg husker er at vi var så unge at det var noen både i familien og hvertfall liksom, venner og rundt og sånne ting som sa, nei, det er en fase og det er noe man vokser ut av og sånn. Det husker jeg at man ble veldig fortalt da, eller snakket mye om. Men da sa jo jeg alltid, nei, det er ikke det. På en måte. Men jeg la ikke noe mer i det. Jeg var ikke noe sånn redd eller, jeg var egentlig... Og det er viktig, altså, om så at man skulle hatt en fase. Hvorfor trenger man å si det, på en måte? Ikke aldri si det, at det er en fase, for det vet man ikke. Nei.
Så heller, det synes jeg i hvert fall nå i dagens samfunn, at i hvert fall ikke gå der og si Nei. Til barna dine eller venninna dine eller at det er en fase. Så kan det heller være en fase med et eller annet, eller at det viser seg på et tidspunkt. Altså, heldigvis så tok jo ikke jeg det til meg, men Nei. Hvis jeg hadde vært veldig usikker, sånn som for eksempel Anka var, eller kommet fra et helt annet sted, sånn som for din del da, hvor du bodde på en måte, og det var veldig vanskelig å komme ut, så kunne jo det ha følt det som at jeg har gjort meg enda mer usikker, og så hadde jeg nok sikkert følt at de ikke ville at jeg skulle være homofil. For de håpet på at det var en fase. Har dere noen gang tenkt at det ville være enklere om dere ikke var homofil, eller om dere ikke likte... Altså, jeg forelsker det. Du har vel tenkt det, tror jeg. Altså, jeg har tenkt... Sånn tidlig. Ja. Jeg har tenkt det i mine yngre dager. Men i dag... så jeg er veldig, veldig glad for det. Jeg er veldig stolt av det. Jeg ville ikke hatt det på noen annen måte. Da. Så det sier jo litt at man, og det tror jeg sier litt om samfunnet, at man er jo på en vei. Du så hvor mange det, som, det var i Pride-toget i år. Altså, Pride var magisk. Det var så fantastisk. Datteren vår følte seg som en superstjerne. Hun vinket til alle og fikk high fives. Og hun skulle gå selv. Det var veldig morsomt. Så fint. Og så var vi faktisk nå i sommer i hjemkommunen min. Det var aller første Pride-tog. Hadde de det der? Ja, noen gang. Så kult! Det var skikkelig gøy. Jeg får gåse ut når vi snakker om det. Og det var på en liten plass? Ja. Oi, det er kjempestort. Ja. Så da gikk jeg med en sånn klump i halsen egentlig hele dagen. Jeg får nesten litt sånn noe. Men nei, det var så fint. Det var... kjempestort oppmøte, og folk hadde hjemmelagde plakater. Det var som Oslo, bare i veldig liten, hvis du skjønner. De hadde akkurat det samme, og flagg. Og så var det jo som, jeg snakket med mange av dem som er derfra, og de sa jo at det var mer oppmøte enn på 17. mai. Så det var jo skikkelig kult. Jeg var jo der med sønnen min, Sander, og jeg hadde tegnet Pride-flagg i ansiktet hans. For jeg vil jo, han skal... Det var første året han var med, han skal være med hvert år. Jeg skal bare la han forstå at man skal elske akkurat hvem man vil. Og sånn er det bare. Og noen ganger så kan man... Han kan kanskje en dag finne ut at han er egentlig ikke en gutt. Han skal bare vite at hvem han finner ut at han er, uansett hvem det er, så er det... greit og akseptert. Men da fikk jeg mye stygge kommentarer. Og det var så vondt å se. Ikke for at det brydde meg. Nei. Men jeg fikk bare en liten smak av hva noen gjennomgår av ekstremt kristne eller kontroversielle. Så utrolig vondt. De mente at han... at nå sendte han direkte til helvete. Liksom. Altså, det var sånne beskjeder. Møte dere på... Nei, vi har på en måte det meste av hets vi har fått, og gjerne hatmeldinger, det vil jeg kalle det, det er jo mer for utlandske kontoer. Og så... Ja, det her var også fra utlandet. Ja. Men det betyr jo noe. Ja, ja, det er jo et menneske som sitter og skriver det. Så der har vi på en måte fått en del. Jeg vil nesten påstå på hvert bilde vi har men lagt ut. Men Anka fjerner dem da. Ja. For det er mye rart, på en måte, unødvendig. Og... ja, altså jeg fjerner pistole og dødsbudskap. Og... du, er det så... ja, det har vært det. Hva faen? Hva det er slags verden, liksom? Nei, du sier... vi har kommet langt, men alt for kort samtidig. Ja, det er det. Når det er, finnes sånne folk. Og det man må på en måte være helt ærlig og si, det er jo at det er dritskummelt. Altså, det er... meg og Sanne har på en måte snakket om at man føler seg utrygg når man får...
kommentarer på den måten. Ja, ja, man gjør jo det. Og gjentatte ganger får disse pistolene, og det gjør noe med deg, da. Homofile blir jo banket opp i Norge. De gjør det. Og byen. Mm. De gjør det. Det skjedde jo også i år. Ja, ja. Det er jo helt forferdelig, fordi... Jeg klarer ikke å si det, for jeg synes det er så fælt, men fordi at man elsker. Ja, ja. Ja, men det er... på grunn av kjærlighet, så skal man få hat. Jeg synes det, er forferdelig. Mm. Men... Hvor lenge har dere vært sammen? Nå begynner det å nærme seg 5 år. Ja, det er 5 år i år, er det? 5 år i år. Ja. Oktober er det ikke det. Ja. Jo. Så koselig. Også, ja. Hvor lenge var dere sammen da dere tenkte vi har lyst til å få en familie? Det var veldig fort. Kan du svare på det samme? Kanskje dere allerede visste da dere var redde at personen får det med? Ja. Sanna var veldig kjapt ute med å fortelle meg hva hun tenkte i fremtiden. Ja. Men for meg så var det egentlig greit. Altså, jeg ville jo bli kjent med Sanna, og så tenkte jeg, ok, da kan vi snakke om det. Ja, men jeg forstår jo den. For hvis det var sånn at du møtte noen som ikke ville ha barn, så var det ikke vits å date. Nei, jeg møtte opp det. Det skjønner jeg kjempegodt. Ja, ja. Så vi på en måte snakket veldig fort om det. Nå husker ikke jeg hvor lenge vi hadde vært sammen. Nei, vi ble vel sammen da helt til slutten av 2014. Mm. Og så begynte vi vel kanskje prosessen da... Ja, det var vel akkurat et år etterpå, tror jeg. Ja. Slutten av 2015 begynte vi prosessen. Mm. Og hva var prosessen? Hva gjør man da når man ikke er en? For de som ikke vet, hva gjør man da hvis man er 2 jenter, og så har man lyst på barn? Mm. Nei, det er jo... Ok, nå høres det feil til å si det er enkelt, men det er jo selvfølgelig vanskelig også, for det er jo mange steg man på en måte må gjennom. Mm. Men jeg tenker for 2 jenter så er det jo kanskje først å begynne med å snakke om hvem som vil da bære fram det første barnet. Mm. For oss var det jo kjempeenkelt, for jeg hadde kjempelyst, og noen hadde ikke lyst. Jeg skjønner, faktisk. Jeg skulle ønske jeg var i den situasjonen da det kunne være noe. Ja. Så for oss var det egentlig veldig greit da. Ja. Og så begynner jo litt den prosessen med å finne ut hvor man har lyst til å gjøre det, og man har jo veldig mange muligheter, men så er det jo et kostnadsspørsmål, og man er jo veldig heldig i Norge og kan faktisk få det dekt, men av staten eller kommunen, ja, det blir staten for seg. Men vi valgte å gjøre det privat, egentlig fordi vi hadde lyst til å styre fortgangen i det selv, for det går mye fortere da. Ja, ikke sant? For det er en venteliste, og... Ja, jeg tror det var sånn... Jeg tror det var typ 9 måneder før vi da fikk kommet inn på den første konsultasjonen. Ja, det var ikke at dere... Ja, det er jo en helt gravid periode. Det er rett og slett, da kunne vi ha fått et barn på den tiden. Ja, ja. Så da valgte vi egentlig å undersøke litt, og så er det mange som har dratt i Danmark. Vi var der en liten tur, faktisk. Men vi endte faktisk opp i Oslo. Rett bort på meg i Oslo. Ja. Og det passet egentlig også kjempefint. Vi regnet på det og fant ut at det var egentlig like dyrt, men billig. Mm. Så er det jo det å finne en donor. Og det var kanskje den vanskeligste jobben, vil jeg si. Mm. For alt andre går litt av seg selv. Man får kjempegod veiledning fra fertilitetsklinikken. Og, og så kommer det jo an på, hva man må gjøre, ikke sant? Det er jo de som sliter med å bli gravide, men det er jo ikke det vi på en måte har slitt. Men vet dere hva reglene er der? For noen må vel til Danmark, er det ikke det? Eller er det på grunn av at... Nei, det er ingen som må det. Det er ikke det. Og så har jeg misforstått helt fra å intervjue noen i min forrige podcast, en venninne med som brukte donor, altså IVF, hadde donor. Mm. Og da trodde jeg at hun måtte til Danmark, men hun kunne valgt Norge bare til en kjappere prosess. Nei, altså, det er jo en regel i Norge at hvis... Har det blitt lov? Hva da? Eller har det alltid vært lov? Ja, det har vært lov mange år, ja. Oi, det har det, ja. Mm. Ja. Så det er jo så bra å gjøre. Men reglene er vel at hvis man skal gjøre det i Norge, så må det vel være en åpen donor. Ja. Mens hvis du gjør det i Danmark, så kan man vel velge... Helt anonym, ja. I Norge har man en regel om at det skal være åpen donor, og da med tanken på barnet da,
At barnet kan få mulighet til å få den samme informasjonen vi fikk, og kontakte donor hvis barnet ønsker, når barnet er gammelt nok. Kan donor si at han vil ha kontakt med barnet? Nei. Nei. Han har ingen rettighet der. Nei. Nei. Så det går på en måte en vei, og det er jo når datteren vår blir 18, så kan hun få muligheten da, til å få alt innsyn i forhold til de... Fra der hvor vi kjøpte donor fra. Ja. Fra det selskapet da. Mm. Og det er det selskap de bruker også i Danmark og i Norge, altså det er hele Europa da. Så, men jeg tror mange tror at man må til Danmark fordi at det er billigere. Og ja, det er billigere, men... Du må jo fly til Danmark, du må gjerne ha hotell i Danmark. Ja, ikke sant. Og så må du gjerne fly på veldig ubeleilige tider, og du må gjerne fly plutselig dagen etter. Nå har jeg løsningen, nå har jeg fått med. Ja, det er rett og slett det som skjer. Og da er det jo jobb og sant, andre ting er jo andre hensyn. Ja, ja. Og der, flybillettene er jo kjempedyre, skal du plutselig fly dagen etter, ikke sant? Så det er det vi regner på, da. Og så synes vi det var veldig trygt å ha det i Norge, og vi kunne ringe og komme innom hvis det var noe, eller ja, det føltes mye lettere da, for oss. Ja, det er jo en dyr prosess, på godt og vondt, på en måte. Ja. Nei, vi brukte jo, altså, vi brukte jo en del tid på det. Det er jo første gang av våre, på en måte, første gang vi gjorde det, da. Og vi visste jo heller ikke så mye. Nei. Hva er dette? Hvordan gjør man det? Hvor begynner man? Hvordan funker dette her på en måte da? Nei, det var jo som sagt donorprosessen som var det, brukte vi nesten 3 måneder på. Ja. Og da satt vi nesten hver kveld, altså. Ja, for å finne timer. Den dere følte var riktig, eller liksom min... Ja. Altså, det er en rar prosess. Hva tenkte prosess. Dere da? At det ligner på dere, eller... For man får jo vite... det jeg hørte fra sist jeg hadde en gjest som gjorde, at man får jo vite sett barnebildet, er det sånn? Ja. Og så får man vite litt om jobb og interesse. Er det det? Så man får et inntrykk av hvordan personen... Man får egentlig vite veldig mye, da. Man får vite hele sykdomshistorien til donor, til familien, til donor, helt bak til besteforeldre, faktisk. Og det var det meg og Sandra på en måte begynte... Ja. Det var der vi ville ha friskest mulig, da. Så vi, det var det første vi på en måte så til før vi begynte med på en måte om det var noe kjemi, eller hvem på en måte personen var. Så vi begynte med sykdom, og prøvde å finne så frisk som mulig bak i rekken, da, at det ikke var noe alvorlig sykdom. Det er jo ikke... Ja. Alle familier har jo noe, men altså, det er jo... Har man muligheten, så tenker jeg at det kanskje... Det er greit å unngå de sykdommene som kreft, for eksempel. Da. Ja, ikke sant. Man kan jo få det uansett, selvfølgelig. Men nå hadde vi muligheten. Det ligger jo mer til hvis det er gen, da. Ja. Det er nettopp det. Og vi har på en måte ikke det i våre gener, da. Nei. Så, og etter det så var du vel med på intervjuet i forhold til hvem denne personen var, og kanskje helst verdiet personen. Man får høre et intervju, da. Ja. At han snakker. Ok, men ikke se ansiktet. Nei. Alt er på en måte på lyd, da. Okay. Men det er ikke noen kamera. Så da kan de på en måte snakke litt om hvorfor de på en måte gjennomfører denne prosessen. Og da er det jo veldig mye forskjellige svar bare der. og det var vi litt opptatt av, at det var en person som kanskje genuint... eller i hvert fall visste hva det innebar da, og genuint ønsket å bidra til 2 personer som ville få et barn. Gode hensikter. Gode hensikter. Han ville vel hjelpe fordi at han hadde et vennepar som sleit og måtte bruke donor. Så han hadde det jo litt sånn tett på seg da, og følte at det var noe han kunne gjøre for å gjøre det lettere for andre. Og det var det da, det synes vi var veldig fint da. Ja. Og så var han glad i hunden. Ja, på det vi jo. Men jeg hadde litt sånn, vi hadde en litt sånn der uenighet da, for Anka synes jo brune hund er veldig, veldig fint. Og jeg synes blå er veldig, veldig fint, og jeg har jo brune og hunden har blå. Så jeg var sånn, han skal ha blå øyne, fordi jeg hadde jo så lyst til at han skulle få blå øyne på hunden Anka da. Og det gjorde hun. Ja. Så det, du er glad for det nå? Ja, altså, synes jeg det er på en måte... Nå er jo ikke... Altså, jeg har jo ikke bidratt noe biologisk sett. Nei. Men samtidig så har ikke det vært noe...
Men kunne det vært mulig at jeg hadde tatt et egg fra det og sæd fra donor, og så satt det i din livmor? Ja. Men det er litt mer komplisert. I Norge så holdt de på å gjøre dette lov i fjor, i år. Men så tror jeg det ble noe feil med noe, dette kan jeg ikke så mye om, men veldig noe feil med noe stemmer og noe sånn. Mm. Men i Sverige har det akkurat blitt lov i en år å gjøre det. Men det har vært lov i andre land som Spania og sånn da, i en år. Mm. Så det er bare vi som henger etter. Ja. Og så var det du som gikk gravid, gikk graviditeten greit? Ja, både, altså for min del så kroppen min tålte det greit, men hun kom jo litt tidlig da. Hun gjorde det, men det var ikke... Hun kom 3 måneder for tidlig, så det var veldig mye for tidlig. Ja, det samme gjorde jeg. Ja. Det måtte ligge i kuvøse, og ja. Det må være veldig tøft. Ja. Ja, det var jo det. For dere. Mm. Så, det er på en måte ikke noe vi hadde, eller jeg tror kanskje noen egentlig innstiller seg på. Nei, nei. Det synes jeg ikke man skal heller. Nei, eller... Altså, jeg så ikke at muligheten var der i det hele tatt. Vi lagde jo veldig sånn stor stas når vi fortalte det til familie og på en måte gjorde litt sånn hyggelig grei i påske og pakket inn påskeegg og synes det var liksom veldig, veldig stas. Jeg er jo sånn jeg er ikke så flink til å planlegge, men jeg planla liksom alt og skrev liste og hva vi skulle kjøpe og fikk jo Sandra sin mening da, selvfølgelig. Yeah. Men det ble på en måte prosessen var liksom der da. Mm-hmm. Og så kom hun litt sånn plutselig. Hva var det som skjedde da? Kan jeg spørre om det? Nei, jeg hadde vannavgang veldig tidlig. Men hun ble i magen en stund til da, heldigvis. Måtte du ligge på sykehuset? Så nei, var begge deler. Ja. Litt begge deler da, både på sykehus og hjemme da. Mm. Så det var jo vanskelig så klart. Men du måtte ta det med ro og være forsiktig. Ja. Så han da fikk lov til å reise seg opp for å gå på do. Ja. Og så måtte hun ligge. Mm. I 2 måneder. Ja. Nå skal jeg aldri klage på graviditeten min igjen. Men det var jo veldig legene mente. Noen leger mente at de ikke hadde noen ting å si om jeg var i ro eller ikke. Nei. Mens andre mente, eller sånn, jeg leste mye om fra USA og sånn, og de mente jo at jeg burde veldig... Men det er fart med jo litt da, at når du reiste der, så gikk jo... Ja, så kom det jo mer fostervann, det gjorde det jo. Men det var fælt å leve i det der dag til dag. Ja, det var jo det. Det var veldig tøft. Mm. Ja, det krevde jo på en måte at vi måtte tenke litt annerledes og på en måte bare stå i det sammen. Da. Mm. Jeg tror det er veldig lett å bare gli helt forvående eller ikke klare å på en måte takle det. Det tror jeg jo. Så, det er jo tøft, å få barn generelt. Ja. Så det å få... Så mye utfordringer så tidlig til og med før det er født. Mm. Så heldigvis så gikk det veldig fint. I dag er jo... Eller i morgen er jo 2 år. Ja, faktisk. Hva heter hun? Aline. Hva heter hun? Ervine. Litt sånn utradisjonelt navn. Nei, så i morgen... Jeg sa at det var oppkalt etter bestefaren til en av dere. Ja, ja. Stemmer det. Mm. Farfaren min er det, for han heter Ervin. En nydelig navn da. Jeg tror jeg ikke har hørt det før. Nei. Dere lagde det på en måte, eller har dere hørt det? Ja, vi har jo funnet ut at det er et navn, men at det ikke er, eller det er vel på en måte jenteversjonen i Godstein for Ervin da. Mm. Men det er jo, jeg tror ikke det er noen som egentlig heter det. Våres navn er jo jenteversjonen Alexander. Ja, ikke sant? På kort til å det. Mm. Jeg synes det er kjempefint. Ja, det er koselig. Ja, det var litt sånn positive... Ja, jeg har det. Mm. Det var litt sånn morsomt, fordi at jeg trodde det. Jeg har jo en sånn greie for navn da. Så jeg kan på en måte skrive på notatet på telefonen min hvis jeg hører et fint navn. Så kan jeg skrive det ned, for jeg synes det er så spennende navn. Det høres kjemperårt ut. Men da hadde jeg i hvert fall en lang liste med guttenavn, fordi at jeg trodde egentlig en lang grunn. Hun trodde vi skulle ha gutt. Ja. Og jeg visste at vi skulle ha jente. Det var bare en sånn følelse av det. Ja.
Så Sanna var litt mer sånn laid back med å fortelle meg liksom det. Men, og da hadde vi liksom landet litt på Ervin hvis det ble gutta. Og da hadde jeg slått meg helt til ro med det. Da har vi funnet navn, og da er det bare å komme. Så var det liksom, når vi da fikk jente, så ble det helt feil. Ja, jeg husker vi hadde vært på ultralyd, og så dro vi faktisk på store senter etterpå. Så stod vi i rulletrappa, så var Anka litt sånn... Hun var jo glad fordi vi skulle hente, så klart. Men hun var sånn, hva skal vi gjøre nå? Fordi, hva skal vi gjøre med det navnet? Fordi du syntes jo Ervin var så fin. Ja. Og da sa vel jeg, men hvorfor kan vi ikke bare slenge på en E da? Ervinne? Perfekt. Ja, men bare, da, ja, hvorfor ikke det? Så bare, ja, vi gjør det. Det var egentlig ja, bare sånn. Super. Ja. Og da traff de meg liksom så det navnet. Ja. Så ja. Liten sånn historie der. Det var kjempekoselig. Så hvem kaller hun mamma, eller bruker dere mamma? Ja, vi bruker mamma. Ja. Sandra kalles for mamma. Og så kaller jeg, eller jeg kaller meg selv for mamma. Så får vi se hva hun lille ender opp med da. Ja. Så hun sier ikke det enda? Jo, hun har begynt å si det enda. Det måtte være litt sånn. Ja. Hun skiller jo på oss. Og jeg gleder meg til den tiden. Ja, det skjønner jeg. Han driver jo på med mamma, mamma, men jeg vet ikke helt om han skjønner det. Nei, det er det, vet du. Det men det kommer plutselig. Ja. Vi gjør det. Ja. Så nå, hvis jeg spør henne hvor er mamma, så peker hun jo rett på Anka. Så hun har jo en forståelse for det. Det har hun. Ja. Så. Men det er litt sånn, det ble jo på en måte en sånn, med Sandra snakket litt om, når hun da ble gravid, så var det sånn, hva skal vi liksom... Ja. Hva skal vi kalle oss? Fordi at i en sånn, du har jo mamma og pappa, og så har du jo farfar og farmor på pappas side, og så har du jo mormor og morfar på mammas side, og så er det på en måte, da kan du velge det. Eller det er i hvert fall veldig satt da. Ja, så er det bestemor og bestefar, men vi kan jo ikke, liksom, eller man kan jo ha fire stykker av det, men jeg tenker jo at det er vanskeligere for barn å... Vet hvem man snakker om, da. Ja, så jeg så for meg sånne Bissi og Bassi og Missi og... Neida, men det ble jo litt sånn der... Hva skal alle liksom heite, da? Hva skal alle på... Eller kalles? Du, ja. Så jeg brukte jo lang tid på det, mange dager. På å liksom finne ut hva er det medmødre der ute kaller seg. Gjerne for de som er to pappaer også, da. Ja, eller to fedre, da. Noen har jo på en måte funnet ut fra før, eller har en... Har for eksempel sin henne utenland, så kan man kalle seg da det heter på det språket. Men nå er jo ikke vi der, da, så det var for oss veldig sånn, ja... Og for Anka så blir det helt feil å si mor, fordi der hvor hun er fra, så kaller man besteforeldrene sine for mor og far. Ja. Så det ble jo helt feil også. Ja. Mor og mamma, ja. Ja. Så var det liksom, så skal vi hette mamma A og mamma S, eller skal vi, hva skal vi, hvor skal vi på en måte legge oss, ja. Men så undersøkte litt, og så fant jeg, det var en medmor som hadde skrevet at hun kalte seg for mamma, og det synes jeg bare var så fint. Ja, det var nydelig. Ja. Så ja, det kaller vi oss. Hvordan gikk an med prosessen for det da, Sandra? Jeg kommer til å spørre alle om det, for jeg var ikke så heldig der. Nei. Altså for meg gikk det, altså nå fikk jo jeg en prematurdatter da, og da er det jo egentlig ikke gitt at man skal kunne klare av meg fordi man må pumpe. I starten, hvertfall når barnet er så lite. Men jeg klarte å pumpe, og pumpet veldig lenge. Og ammingen gikk da etterpå veldig fint, men jeg brukte mye tid og stress på det. Men det var veldig viktig for meg, fordi at jeg følte hun trengte antioxidanten og litt sånne ting, om at hun hadde litt problemer da, ikke sant? Med tanke på prematuriteten. Så det er komplikasjonen her. Ja, eller det er jo stort sett alle får jo det av å bli født så tidlig da, mer eller mindre på en måte. Men jeg ammer fortsatt. Noen psykisk og noen psykisk. Ja, ikke sant? Det er jo. Men jeg ammer hun fortsatt. Så deilig å høre. Så det gikk egentlig veldig, veldig bra. Ja. Er det ofte? Eller er det bare sånn kveldskos? Det er litt begge deler. Så det er egentlig noe hun har behov for det da. Ja. Så la jeg egentlig hun få styre det litt, og slutte når hun føler hun ikke trenger mer. Og det er veldig fint å se, sånn som i natt så sov Anka mennene uten meg, hvor jeg kunne få lov til å slappe litt på et annet rom da.
Og da var det ikke sånn at det virket som om hun trengte Nei. Amme. Nei. Hun syntes det var helt greit da. Mm. Og det er jo veldig bra. Så lenge at hun kjenner de er der, så... Ja. Men hun skjønner jo ikke helt forskjellen, for hvis Anka står uten BH for henne, så tror hun at hun kan amme Anka. Ja, så hun ser bare ut med henne. Hun har begynt mer nå da. Hun er ikke så liksom på natten. Hva var det når hun var mindre? Ja, når hun var mindre, da måtte jeg på en måte alltid ligge og ha på meg en t-skjorte eller... Mm. Liksom, for hun kunne bli ganske tøff. Ja, ja. Men jeg ser jo den at man kan bli forvirret. Ja, ja. Ja. For, ja, men det gjør det jo til og med gutter, selv om pappaen til min sønn har jo masse hår på brystet, til og med. Så han trodde jo at det også pup. Ja, ja. Når han ligger på brystet, så det ja. Men det jeg prøvde, eller har lyst til at Anka skulle gjøre om vi skulle ha et barn i fremtiden, for det som var litt morsomt var når Ervine kom, så fikk jo Anka like store og hovende pupper som det man får når man føder selv, da. Så det kan, samme som at man synkroniserer mensen, skjer det at man... Ja, altså, ikke vet jeg, det er jo hormonelt, da. Ja. De på sykehuset ville at jeg skulle prøve å pumpe meg, for de trodde at det ville komme melk, da. Ja, for du får jo unge du også. Mm. Selv om du ikke er gravid. Så det var veldig rart. Har dere lest noe om det? Er det mulig? Ja, det er mulig. Wow, så interessant. Det er kjempeinteressant, så jeg er litt sånn vi kunne delt på det. Det hadde vært deilig for deg, sikkert. Hadde jeg hatt en jentekjæreste, så skal jeg love deg at da hadde den andre vært den så gravid. Jeg synes ikke det var så koselig som jeg hadde trodd. Men ja. Men det hadde ikke Anka syntes heller, fordi hun har ikke lyst til å amme. Nei, jeg fikk helt panikk. Det var greit. Ja. Jeg våkna opp på natta, og så sier jeg, hvordan får jeg bort dette? Og de bare, tror du har gått av en dusj? Men jeg turte egentlig ikke ta meg, jeg turte ikke å forholde det. Jeg synes det var så rart. Legene kom og liksom kjente på Anka, og hun bare, skal du ta på puppen? Men de liksom kjente, hun bare, herregud, det er jo hard. Og hun hadde jo så lyst til at Anka skulle pumpe for å se om dette var mulig. Ja, det var mange sykepleier da, som stod og ventet på. Så det er en ting som begge må... Wow! Ja, det er ganske kult. At man kan bytte på det, det var fantastisk hvis man hadde lyst da. Ja, altså jeg tror ikke det er alle som... Jeg tror det er alle som får det. Gravid for å få melk. Ja, men det er jo hormonelt. Det er jo når man føder, så er det jo... Nå vet jeg jo ikke dette her, men jeg vet... Men syken og kroppen er jo... Ja, det er jo en hormonell forandring som skjer når man føder, som gjør at det starter på en måte prosessen med... melk da og du fikk jo et barn du også så, og det visste jo hodet ditt men jeg har jo faktisk lest om de som bruker surrogatmor så er det en jeg leste om som hadde pumpet i sånn 4 måneder før da surrogatmoren fødte som da fikk melk når hun da fødte enda de var ikke liksom sammen eller liksom det var veldig langt unna hverandre da nå fikk jo Anka liksom kjent mye mer på at hun skulle ha et barn fordi at hun var jo der i svangerskapet men enda hun som ikke var der klarte å få melk, så det er jo mulig det er jo veldig interessant det var ikke forberedt på det altså. Det synes jeg ble veldig tenk om folk hadde visst det for 50 år siden ja Man kan lage baby selv om man er to kvinner, og begge kan amme. Ja. Det er jo helt fantastisk. Det er jo det. Ja. Så, men jeg må respektere at ikke du vil da amme. Altså. Ja. Mm. Kanskje neste gang du bare får melk, så kan du ikke velge. Nei, nei men det er helt Kanskje rett. Kanskje hvis hun går det neste gang, så kan du amme. Ja, det er sant. Kan dere slippe på det? Ja, men nå glemmer dere at ikke jeg skal gå gravid. Ja, det er sant. En liten detalj. Vi har fått bare... Jeg kan ta 2 spørsmål at vi har fått fra Instagram. Ja. Det var noen som spør, har dere noen gang vært bekymret over at datteren deres, altså Ervine, da skal bli behandlet annerledes, for eksempel på skolen, fordi at du har 2 mamma og ikke en mamma og en pappa, kanskje? Det er noen som stilte meg. Ja, altså jeg har egentlig ikke noen bekymring for det. Men det tror jeg kanskje er fordi vi også bor i Oslo, og jeg vet av det vi på en måte har lest og pratet om, så er de veldig flinke nå, både i barnehager og skoler. Så nei, men... Og lærere. Ja, ikke sant? Så jeg er egentlig ikke bekymret, men det kan godt hende det kommer
ting da, men så tenker jeg at det kunne du gjort uansett på en måte. Ja, selvfølgelig. Jeg ble mobbet så... mange år. Ja, mm. Så, ja det jo ikke, sånn. Og det var, ja. Så nei, jeg egentlig ikke. Vi jo veldig åpne og har veldig fokus på å gjøre en veldig trygg. Ja. Så jeg vet ikke med deg, for vi har ikke snakket så mye om dette. Nei, altså jeg tenker litt som du sier da, det å på en måte gjøre ervine trygg. Mm. Vi kan jo på en måte lage noe rundt hodet. Mm. Og så kan ikke vi gå i barnehage eller på skolen og på en måte gjøre det samme, men nei. Barn er jo så fine, de er jo egentlig så fordomsfri. Og... Ja, man er ikke født med fordommer, det er noe man lærer hjemme, så enkelt er det. Ja, og jeg er jo litt bekymret for altså, samfunnet i forhold til de som ikke synes det greit med like kjønn og foreldre, eller hva på en måte de formidler videre til sine barn, da. Men det jo, vi må på en måte bare fortsette å prøve å liksom få dette normalt. Og, ja. Jeg tror dere gjør noe veldig viktig med det å si at dere gjør henne trygg. For jeg tror barn terger barn som de ser, de kan pirke på som de ser. Ja. Å, det gjorde hun leise, eller det fikk hun til å føle seg sånn, da gjør vi det en gang til, for det var gøy å se. Men hvis jeg vinner, jeg bare sånn, ja, og så? Ja. Da blir det ikke så gøy å nei, si noe. Nei, det er rett opp det. Så det er kjempebra, altså. Mm. Hører dere noe fra mamma-politiet, var et tilspørsmål jeg fikk? Har vi det egentlig? Vi har jo sikkert det, men vi er jo litt sånn... Altså, vi er jo veldig trygge på egentlig våre meninger og hva vi på en måte gjør, da, men vi har jo... Har vi det? Nei, det tror ikke jeg. Jeg tror kanskje egentlig ikke det. Nei. Så deilig. Men vi vet jo at de er der, og vi har jo lest på kommentarfeltet. Men dere får jo andre kommentarer. Det er ikke sikkert at den, ja, det kan jo være vår Instagram på en måte handler litt om ikke bare, nei, jeg vet ikke hvorfor ikke vi har fått det egentlig. Nei, jeg vet ikke. Jeg har egentlig ikke tenkt, for man leser jo mye om på en måte mamma-politi og at man skal drive og blande nesa seg opp i alt mulig rart. Ja. Ja. Men vi er på en måte ikke der, men har heller ikke fått noe. Nei. Vi har kjent det til å høre. Så det går an det også. Ja, ikke sant? Det er jo greit. Ja. Nå kan du ha fått annet skit. Ja da. Dessverre. Man gjør det. Ja. Men det er vanskelig å være på internett uten å få noe. Ja, det er jo det. Vi har jo fått mer spørsmål om på en måte familien vår, altså at vi er to mammaer, og hvordan Ervine skal klare seg uten en pappa, og sånne spørsmål har vi jo fått. Og ikke å si noe, da? Nei, vi prøvde jo da, den gangen vi fikk et sånt spørsmål, å spørre litt tilbake om hva personen mente med spørsmålet, for vi skjønner jo ikke hvorfor hun ikke skal klare seg uten en pappa, da. For så er det jo liksom... det er mange der ute som klarer seg med en foreldre. Ja, det er jo det. Så vi har ikke helt skjønt hva på en måte en pappa kunne gitt datteren vår, som ikke vi klarer å gi datteren vår. Vi føler at vi klarer, hun er så glad og fornøyd hele tiden, og hun mangler ingenting. Så jeg skjønner ikke hva på en måte hun skulle mangle, da. Hva er det de mener, på en måte? Er det det at de tror at man må ha noe maskulint? Ja, da vet jo de lite om at både kvinner og menn er både maskuline og feminine. Ja. Og nå er vi ikke... på 1800-tallet, eller for 50 år siden, der kvinnen gjorde en ting, og menn gjorde en ting, og da måtte man lære om biler for faren sin, kanskje, og husarbeid for mamma sin. Vi er jo ikke der, vi er jo 2019. Ja, det er dere det vi er. Gjør jo alt, sikkert. Ja, altså vi prøver jo å bytte på det. Anka er jo veldig glad i å gjøre alt selv, men jeg prøver liksom å si, hallo, jeg vil også klippe plen. Så det går jo det da. Men, så jeg vet ikke helt hva på en måte. Hun har jo besteforeldre, eller som er menn da, eller og onkel da, de tingene der. Men ja, jeg klarer liksom ikke å svare på det heller, fordi jeg vet ikke hva jeg skal svare, fordi for oss så er det ikke, noe problem. Nei, det er nettopp det. Nei, det er jo ikke det problemet. Nei, det er på en måte ikke noe jeg klarer å skjønne. Det er bare hva samfunnet noen har fortelt noen en gang. Ja, så enkelt er det da.
Mm. Og det synes jeg litt sånn interessant, at det det spørsmålet som på en måte blir stilt da. Mm. For hvorfor skal man stille spørsmålet som går på foreldre eller kjønnlegning den veien? Mm. Men altså, fokuset må jo være barna da. Ja. Hva det vi gir henne? Hva det vi kan gi henne? Vi kan gi henne kjærlighet, vi kan gi henne trygghet, altså, vi kan få henne til å føle mestring, vi kan gi henne selvtillit, altså, vi kan være med på å lage denne lille personen med gode holdninger, gode verdier, respekt for andre, altså sånn som vi synes er viktig da, og viktig for samfunnet, ikke hvem, og vi er to jenter eller to mamma, og på en måte, for oss har jo ikke det noen betydning da. Nei. Nei. Og jeg tror ikke det har noen ting å si for, eller jeg vet at det ikke har noe å si for henne heller. Det er, nei. Jeg synes det høres ut så er mine kjempeheldige som er dere som foreldre, takk. Tusen takk for at dere kom hit og fortalte deres historie. Ja. Jo, tusen takk for at vi har fått komme. Det er jo et utrolig viktig tema som blir tatt opp da. Og man må snakke om det, fortsatt. Ja, man må jo det. Så vi håper jo i fremtiden at kanskje det å komme ut av skapet ikke er en greie lenger. Det er jo et veldig stort ønske jeg har, og du har. Sikkert mange andre også. Ja. At det ikke skal være tema. At det kan bare bli lettere for ungene å bare være seg selv. Ikke være, bli definert eller plassert i en kategori. Da tror jeg at barn og unge og alle ville vært lykkeligere. Jeg synes på en måte ting ikke skal være den at alle skal hige etter å være normal, at man heller bare kan være seg selv i stedet for. Og ikke tenke at man må ha plikt til å fortelle folk om sine personlige ting, med mindre man selv vil. Ja, tusen hjertelig takk. Jo, takk.